Ønsker du å vite mer om ditt eget strømforbruk? Eller ønsker du kanskje å sammenligne forbruket ditt i år med i fjor? Trykk deg inn på min side øverst til høyre på nte.no, så på min side strømkunder. Etter det skriver du inn mobilnummeret ditt, så vil du motta en SMS med engangskode. Og vips, så er du inn på min side. Her ser du med en gang en graf over ditt forbruk sammenlignet i år med i fjor. Ønsker du mer detaljert informasjon om ditt forbruk, kan du trykke på «Se mitt forbruk». Her finner du oversikt over ditt forbruk på månedsnivå og ned til timesnivå.